Vi har vært meget tilfredse med det vi har gjort nå, spesielt de to kampene mot Dynamo Kiev, som nok det mest talentfulle og det sterkeste holdet i gruppa. Og som jeg har sett i noen kamper mot Shakhtar Donetsk blant annet, fordi jeg har spilt lige opp med dem, og de vi meget tilfredse med. Utebanekamp mot Dynamo var nok vår beste kamp i gruppespillet. Men vi har i hele det gruppespillet her kjempe voldsomt med skader, så det det er litt for få spillere som har spilt litt for mange kamper, og vi har stått godt på banen, vi har vært riktig godt organisert, og vi har også hatt evnen til å score på de riktige tidspunktene. En tett gruppe, vi har slått Lugano to ganger, vi har spilt to avgjort mot Kiev, som nok et par strå vassere enn oss, og så vil jo meg komme an på hvordan den siste kampen går mot Malmö, for hvilken følelse vi går ut av. Det blir en jevn og tett kamp. Vi må lave noen nye konstellasjoner på midtbanen i forhold til de karantene og skadene vi sannsynligvis har der. Sånn det ser ut nå. Malmö kommer uten matchrytme, mens som kan være både en fordel og en ulemp i forhold til friskheten. Mens vi har spilt mange kamper, det kan være også en fordel og ulemp i forhold til at det er godt med kampkontinuitet, men det kan også bli for meg, så det blir en riktig, riktig spennende kamp, hård kamp og en jevn kamp. Sporten og avansementet som kommer først, og prestisjen nummer to, men de henger måske sammen. Malmö er den største klubben i Sverige, vi er den største klubben i Danmark, så, og vi er tett på en annen. Vi klarer oss mye avgjort, at Malmö må vinne, og det, på et eller annet tidspunkt i kampen så vil jo det vise seg jo, taktisk sett.